Kritisk tenking er en viktig ferdighet, og det skyldes nå i mye større grad enn tidligere at vi er omringet av informasjon fra veldig mange ulike kilder. Så det å kunne tenke kritisk er som en slags vaksine mot disse falske nyhetene og mot den forutinntatten vi måtte ha om ulike temaer. Når det gjelder kritisk tenking, så er det noe som tar tid. Ofte så er det sånn at hjernen er på leit etter de raske svarene. Hjernen er litt lat om man vil, mens det å finne de riktige svarene kan ta litt lengre tid. Noen av de punktene som vi derfor må forholde oss til er det å ha en litt naturlig skepsis. Vi kan ikke ta alt for gitt. Vi må finne ut noe mer om hvem som sier det og hvorfor det blir sagt. Ikke minst for å kunne forklare hvorfor er det vi har kommet fram til de holdningene eller konklusjonene som vi har selv. Vi må lære oss dette med argumentasjon, at det er en forskjell på det å påstå noe, det å mene noe og hva som er fakta. Og en god kritisk tenker må ha en del egenskaper ved seg, for eksempel det å vise toleranse, være åpen for andre sine synspunkter, det å ha analytisk evne. Man må ha noe selvtillit, for man må kunne stå for sine egne meninger også. Man må ha nysgjerrighet og ønske å finne sannheten. Så den riktige måten å tilnærme seg kritisk tenking på, det er først å resonere, hvorfor jeg kom fram til det, så analysere, kan dette være riktig, og så argumentere for å få fram sitt eget syn. Noe av det første som vi må gjøre når vi skal forholde oss til ny informasjon, det er å klargjøre. Her er det en rekke spørsmål som det går an å stille. For eksempel, hva mener du med? Kan du gi meg et eksempel? Så at man er sikker på at man forstår samme sak. Man kan også prøve å forholde seg til ting man vet fra før. Hvordan relaterer dette seg til noe jeg vet fra før? Kan man si ting på andre måter? Man må prøve å finne hovedpoengene. Det å prøve å se ting fra andre sine synsvinkler er også en del av dette her. For eksempel, mener du at det er sånn? Det å tenke over hva kan andre ha ment, hva slags ståsted er det man har, og ikke minst det å kunne klare å forklare med egne ord det en annen sier, uten at meningen blir borte underveis. Når det gjelder antakelser, så handler det jo om hva er det du tror, og hva bygger du det på? Går det an å tro noe annet? Hva er det andre kan komme til å tro? Disse konklusjonene du har, det ser ut å basere seg på disse antakelsene. Hvorfor har du valgt denne antakelsen framfor en annen? Det er typiske spørsmål å stille i forhold til antakelser. Så kommer vi over til dette med fakta og bevis. De antakelsene vi har, de konklusjonene vi trekker, det må baseres på fakta og bevis. Nå er det selvfølgelig ikke alltid like lett å finne hverken fakta eller bevis i alle saker, men vi må gjøre så grundig jobb som vi kan. Kan man gi noen eksempler? Er det sånn at dette er generelt anerkjente fakta? Er disse bevisene gode nok? Hvordan er det du har tenkt når du har kommet fram til dette her? Er det noen grunner for å tvile på at dette er riktig? En annen side av det å være kritisk er selvfølgelig å prøve å se ting fra et nytt ståsted, eller med nye perspektiver. Jeg husker alltid en historie om en sånn japansk zen-hage, når jeg snakker om dette med ståsted og perspektiv. Det var en hage med 12 steiner inni, men saken var at uansett hvor du stilte deg i hagen, så kunne du ikke se alle de 12 steinene på samme tid. Du måtte flytte deg rundt for å se alt. Og det er litt det samme her. Du må prøve å tenke over hvorfor inntar jeg dette standpunktet, hvor er det jeg står, hvilke øyne er det jeg ser det med. Er det sånn at andre kan stå på et annet sted og se noe helt annet enn det jeg gjør selv? Disse spørsmålene kan derfor være gode å stille, nettopp for å avdekke denne type utfordringer. Konsekvenser handler om å se hva som vil skje basert på de antakelser, hypoteser eller handlinger som vil skje som følge av den informasjonen du har. Det å tenke igjennom mulige utfall og prøve å forutse konsekvenser er en viktig del av den kritiske tenkingen. Til slutt så vil jeg ta opp noe som kanskje mange vil erfare i tida fremover, nemlig dette å jobbe med flere kilder. Og her ser dere noen spørsmål som dere kan bruke for å prøve å
sammendra dette med kritisk tenking og de spørsmålene vi har stilt før. Det å bruke mange kilder styrker også metakognisjonen og dybdelæringa, men det handler også om å samle beviser og prøve å forstå ting på flere måter. En av utfordringene er selvfølgelig at vi ikke alltid har all informasjon eller får presentert alle sider av en sak. Disse spørsmålene her vil derfor være nyttige i forhold til å prøve å i alle fall være så kritisk som man kan. Helt sikker kan man selvfølgelig aldri være, men nå er du i hvert fall et godt stykke på vei.